Heisan, vi El Cuero. Vi slapp nytt album i oktober. Ja, se her. Jeg har vært så heldig å ha tatt et litt lengre intervju med Rockman, så hei alle Rockman-lesere. Vi for tida på turné. Akkurat i dag så kalenderen 29. oktober, og vi i Kristiansand. Vi har det helt fantastisk om dagen. Vi ekstremt fornøyde med den nye plata, og jeg elsker å være på turné. Vi skal bare spille helt fram til februar. Ja, vi har en helt nydelig butikk. Så hvis det noen av dere lesere som rundt omkring og hører på oss og ser oss, så det i hvert fall mulighet for å kjøpe både vinyl og t-skjorter og den slags. Må vi jo legge til det at det helt kick-ass å møte folk som så dedikert og som så interessert i musikk og albumformatet, sånn som Rockman-magasinet Det en glede og en ære å bli intervjuet av så kunnskapsrike folk som det Gid, musikkjournalistikken i Norge har vært sånn overalt. All right.